Hallo! Jeg har fått loot crate. Ikke noe big deal. Jo, det er big deal! Hei. Hvor faen er datumet som er nå? Nei, jeg tok å fjerne den i sted, så nå er den borte. Da ligger den. Sånn her bytter jeg bildet. That was easy. Ok. Jeg har kanskje addet litt for mye lys. Sorry for det. Men nå skal vi åpne her. Det er det her vi trenger lys til. Jeg ønsker meg sånne briller dritt lenge! Hå? Orke kul! Jeg digger de brillene her! Hva er det her? Det blir et slips på den. Det er liksom bare et slips, og så er det en link, men den driter vi i. Det er et slips! Jeg vet ikke hvorfor jeg er overrasket av et slips. Forresten, det her litt slipset her var kult. Vi har fått et t-skjorte, men hva er det på t-skjorte? Nå er ikke jeg noe særlig fan av Transform, men det må nå være lov å ha t-skjorte for deg. Den var litt kul da. Det er et spill! Yeah! Gratis spill i Loot Crate! Ok, det er ikke noe. Jeg må finne hva det her er. Åh, jeg vet hva det er! Ikke den kul. Det er liksom et gammelt spill. Det er fra et gammelt spill, og så er det en figur. Åh, det er ikke det beste. Dette er det beste. Den har en pistol. Fy faen, Loot Crate! Den pakken her! Jeg digger den! Men, hva det her? Vet du hva? Jeg har en idé på hva det her er. Det er... Det er orsk for å lage egen tegneserie. Og tegne egen tegneserie. Så, vi har mer her. Det er egentlig, det her er bare reklame, tror jeg. Alt det som er igjen er bare reklame. Oi, shit, vi har glemt av den. Jeg har fått den første loot crate'en i 2015. Fokuser, please. Har jeg skrudd av autofokus? Jep, jeg har skrudd av autofokus. This is the loot crate 2015, January, re-wind. Ikke in English. Det kameraet mitt er jævlig bra, det er bare at jeg ikke greier å holde denne greien i ro. Whatever! Så nå ser ikke dere en dritt, så jeg må stille opp der igjen. Sånn. Det er en tegneserie. Og åpne en tegneserie, sånn som jeg gjorde nå. Jeg kan ødelegge verdien i tegneserien, bare så dere vet det. Oh my god, det er liksom Star Wars tegneserie. Det eneste jeg har igjen nå, det er Esko. Og jeg lurer virkelig på hvem her er det. Hvem her er det til? Jeg skjønner ikke. Men da, internett. Da må jeg si ha det. Ha det! Men sist, og ikke minst. Wa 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 wa